Vi har et EU-prosjekt som heter Optain, og der ser vi på hvordan vi skal redusere avrenning av jord, vann og næringsstoffer ifra typiske små jordbruksdominerte nebbefelt. Der ser vi på hva er de mest effektive tiltakene for å holde tilbake vann, jord og næringsstoffer, og vi ser på hvordan kan tiltakene forbedres slik at de blir mer kostnadseffektive. Det som er veldig verdifullt i det prosjektet er at vi modellerer på effekten av tiltak på den ene siden, og så modellerer vi også for hvordan klimaendringer vil påvirke de ulike tiltakene. Og når vi snakker om tiltak i denne sammenheng, snakker vi om redusert jordarbeiding eller ingen jordarbeiding om høsten. Det er grasdekte kantsoner, det er retensjonsdammer i skog, det er gras eller ingen jordarbeiding på arealer utsatt for flom og erosjon, det er fangdammer, og til slutt så er det grasdekte vannveier i drog. Og i det prosjektet så er vi så heldige at vi har et godt samarbeid mellom forvaltning og forskning. Har dere nytt av et samarbeid med oss i forskning, og eventuelt hva vil du si er den største nytteeffekten? Vi ser absolutt nytte av å få lov å være med i forskningsprosjekter som dette. Vi har jo jobbet veldig lenge med å gjøre tiltak for å bedre vannkvalitet i Morsa. Vi har jo hatt et Morsa-prosjekt helt siden 1999 og har hatt veldig stor fokus på landbrukstiltak hele veien. Ja. Så vi har også et veldig godt samarbeid med forvaltningen internt i Morsa, med alle landbrukskontorene og med statsforvalter og bondelag. Ja. Så vi har jo jobbet sammen veldig lenge med tiltak i landbruket. Ja. Og de i forvaltningen hos meg har veldig god kunnskap i utgangspunktet, og de higer etter mer kunnskap. Så at vi kan få lov å være med som case i et forskningsprosjekt, det gjør jo at vi får mer direkte kunnskap om hvordan vi kan jobbe hos oss. Så det er veldig nyttig. Og det vil jeg få si at det er ekstremt viktig for oss også, for dere har jobbet med disse tiltakene så lenge. Så det som er spennende for oss er at vi må jo tilføre noe i forbindelse med det vi gjør, men vi får også veldig masse igjen ifra dere. Det er helt sikkert noe vi kan forbedre oss på. Hva vil du si det er? Ja, så generelt når vi er med i forskningsprosjekter, så tenker jeg det er veldig viktig at vi blir godt involvert helt fra startfasen, sånn at vi får utformet selve prosjektet, sånn at det blir gjenkjennbart for forvaltningen, for eksempel så enkelt som begrepsbruk, ja. Og også utforming av hva man egentlig undersøker, sånn at det blir noe vi kan bruke senere. Og det som kan være litt utfordrende med å få involvere forvaltning i forskningsprosjekter, er jo tidsbruken, men ja. Der synes jeg dere har vært veldig flinke med at dere aktivt oppsøker oss der vi allerede møtes, sånn at det ikke blir så mange sånne ekstra møtepunkter som vi må ta oss tid til å reise til. Tusen takk, Karina, i Morsa. Det er veldig nyttig at vi får lov å ha kontakt med dere og andre i forvaltningen, så tusen takk. Ja, i like måte.